Hei sånn, mitt navn Espen Faugstad. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan legge til nøkkelord til bildene våre. Og ved å legge til nøkkelord til bildene våre, så øker vi da kontroll over vårt fotogalleri. Hvis du har 10.000 bilder på ditt fotogalleri, og du på jakt etter kun bilder av blomster, så kan du for eksempel filtrere i Lightroom 4, så kan du si, ok, jeg vil kun se bilder som er blitt markert med et nøkkelord, som er for eksempel blomster. Okay? Og da går du fra å ha 10.000 bilder og bla gjennom, til å ha for eksempel, la oss si da, 300 bilder. Og så kan du si til Lightroom 4, jeg vil kun se bilder som har stjerne 4 eller høyere. Og da har du i løpet av noen sekunder gått fra å ha 10.000 bilder å lete gjennom, til å ha 50 bilder for eksempel. Så det er kjempelurt i den forrige videoen som jeg lærte deg å rangere bilder fra 1 til 5, og det er kjempelurt å legge til nøkkelord, så jeg skal vise deg hvordan vi gjør i denne videoen her. Ok, så jeg trykker på det første bildet. Jeg lukker venstre siden, for den trenger vi ikke. Sånn. Og så lukker jeg verktøykassen, for den trenger jeg heller ikke. Og så trykker jeg G på tastaturet for å gå til Grid View. Den ser sånn som dette ut. Hvis jeg ville gå til Loop View, så er det trykket på E. Og det er Loop View jeg skal være på. Så jeg trykker på den. Og så åpner jeg Keywording. Her. Nå får jeg muligheten til å legge til keywords til dette bildet her. Og dette bildet det blir tatt i Uganda. Så da skriver jeg Uganda her, og så skriver jeg komma. Dette er bilder av barn, og det er tatt på et barnehjem. Ok, tre keywords, det holder i denne sammenhengen her. Jeg trykker på dette. Norge, og skal vi se, fjor. Ok, fornøyd med det. Trykker på denne. Lyshus. Sjø. Kyst, Norge, og så kan jeg faktisk markere det med blå. Det er ganske sånn masse blå toner i dette bildet her. Så nå har vi markert mange av disse bildene her med en god del nøkkelord. Og jo bedre du blir til dette her, jo mer organisert vil ditt bildegalleri bli. Og det er slutten på denne videoen her. På vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.